Siste dag i Muzaffarpur, India. Jeg har egentlig hatt en opptur i dag. En veldig opptur. Truff ei fresk og opplagt jent. Rosni. Jeg har ført henne på skolen. Jeg har leket med henne der, og jeg har leket med vennene hennes der. Så har vi også besøkt noen andre unger som ikke har fått fadder denne gangen, dessverre. Men som hadde lyst til å helse på oss allikevel. Og vi har tatt masse bilder av de, og de syntes det var stas. Så har jeg vært og sagt farvel til henne. Og først så var det en veldig fin opplevelse. Jeg hadde med noen gaver fra Norge, blant annet en kalender med bilder av norske severdigheter. Og det syntes de var stor stas. De ropet over seg over alle de forskjellige bildene. Det som er veldig sterkt, det er at det viser at søstra hennes muligens jobber i red light area. I begynnelsen så fortalte mora at søstra gikk på skole og at hun bodde hos svigerfamilien sin. Men så får jeg vite av planen her nede at de ikke har noe særlig kontakt med søstra. Og det som skjedde i dag, når jeg var innom det lokale som Aditi Plan har her nede, så dukket søstra opp. Hun sto like bortenfor og så på oss. Jeg er en veldig tynn, sped og genert jent på 14 år. Og hvis det er sånn at hun er blitt et offer for prostitusjon, så er det helt grusomt.